Nå har vi kommet helt hit, kapittel 10. Det vi skal se på her, det er begrensninger på teknologi. Og som vi skal se, så er begrensningene nok en slags bremsekloss, men det er ofte ingen hindring. Hvis vi ser på utviklingen av hardware, maskinvaren, så har det selvfølgelig skjedd en helt dramatisk forbedring. PC kom offisielt på tidlig på 80-tallet. Nå etter mer enn 30 år har vi selvfølgelig en helt annen ytelse på sånne bokser enn vi det hadde den gangen. Skjermer har gått fra teletype, altså en slags telex-maskin, en automatisk skrivmaskin, via katodestråleskjermer, altså gammeldags TV, til det som LCD, som er stort sett det vi bruker i dag. Og derfor også til elektronisk blekk. Og elektronisk blekk skal vi komme tilbake litt til. Det er magnetiserte kuler med belegg på. Så du kan egentlig da lage et skjermbilde med å snu på de kulene, som er hvit på ene siden og svart på andre siden. Og forhold med det er at du bruker litt energi for å lage skjermbilde, men så bruker du ingenting for å holde det ved like. De bruker ikke bakgrunnsbelysning, de bruker lys fra rommet. Så altså er det en slags elektronisk papir. Det er ikke like god kontrast som med svart trykk på hvitt papir, men det er nesten like bra, veldig behagelig å lese. De der skjermene vi har nå, de her, er veldig greie for vanlig databehandling, fordi de oppdateres fort. Men de har den ulempen at lyset kommer bakenifra. Så det kan bli slitsomt å lese på skjermene over tid. Elektronisk blekk, sånn som Amazon sin Kindle, de har den fordelen da at de er mye mer behagelig å lese. Ny teknologi må hele tiden konkurrere med den gamle. Tidlig på 80-tallet så begynte man å snakke om høydefinisjon TV. For den TV-standarden man hadde da, det var fra 50-årene. NTSC i USA og PAL i Europa, gammel standard. Ok, etter 30 år tenkte man at nå skal man fornye, men det tok egentlig nesten 20-30 år til før høydefinisjon TV begynte å bli vanlig. Og det var fordi at med HD-TV så måtte du skifte ut alt. Mens overgangen fra farge-TV til sort-hvitt gikk mye glattere på 80-tallet, der kunne det være kompatibelt med gammelt utstyr. Så om NRK sendte farge, og du hadde en sort-hvitt TV, så fikk du se bildet sort-hvitt. Og om det var en gammel sending i sort-hvitt, så kunne du også se det på en fargeskjerm, selvfølgelig da med sort-hvitt. Så det var kompatibelt, men det er altså ikke høydefinisjon TV. Og nå ønsker man jo så rykke enda hakk til opp med sånn ultra-HD, og da får man samme problemet en gang til. Klart, å gå fra sort-hvitt til farge var en dramatisk forbedring. Fra vanlig TV til høydefinisjon-TV, ja, det er en forbedring. Men ofte er det sånn at hvis TV-en min står på den kanalen som sender vanlig analog TV, så hender jeg å se hele Dagsrevyen analog TV. Det er ikke sikkert jeg gidder å trykke på knappen for å få høydefinisjon-TV. Det er ikke så viktig. Det er selvfølgelig det samme problemet i dag med digital radio. Det er fordi at med analog radio, det er noen som stjeler kritt her, så det er noe åpenbart. Med analog radio så har du et frekvensbånd her, som er avsatt på radio. Sånn alle mulige frekvenser er avsatt. TV, radio, nødnummer, VHF-telefon og så videre. Hver har sin spalte. Om man har analog radio, så ligger NRK P1 her, og P2 her, og så ligger Radio Norge her, og så videre. Så de bruker opp frekvensbåndet. Og da er det begrensning på antall radiokanaler. For de kan ikke ligge for tett, for da begynner de å forstyrre hverandre. Det er tross alt analoge innretninger. Men med digitalt, så kan man ta en liten del av det her, og så sender man digitalt. Og siden man har sånn enorm kapasitet,
så kan man fordele det signalet som kommer inn, det er jo radioen din, P1, P2, P4. Den hører, den sorterer denne strømmen. Så det er en strøm av biter, stor strøm av biter, som går inn til radioen her, som så filtrerer ut det du har valgt å høre på. Så du får bedre kvalitet, kan få ubegrenset antall kanaler, og bruker mindre frekvensbånd. Men, ikke så lett å innføre det her. Det er ofte fordi radio er litt marginalt. Det er ikke så mange som har radio som det viktigste underholdningskilden sin. Du har radio i bil, du har radio på hytta, du har klokkeradio og så videre. Og skal vi over til digital radio, så må vi skifte ut alt det der. Så det er deres problem. Så de FM-senderne som står på Reinsfjellet som sender til oss, de er fra 70-tallet. Svære, gamle maskiner som er vanskelig vedlikeholdes, bruker mye strøm. Digital radio har mye mer effektiv utsending, mye bedre kvalitet, men det er det problemet at vi må skifte ut alle disse radioene våre. Nå er det satt 2017 som krav. Og opprinnelig var krav at det var 2015, men da skulle halvparten av radioene som var solgt være digital radio. Det er ikke det i dag. Det selges en del digital radio, men fortsatt mange analog radio. Derfor sa man 2017, men så sa man halvparten av all radiolytting skulle skje digitalt. Man jukset litt, for på digitalsiden teller man da med podcast, altså at du lytter på radio via internett, som har ingenting med digital radio å gjøre. Så man vil jo veldig gjerne innføre det her, men folk stritter imot. Og sannsynligvis er det fordi at dette med frekvensbåndene, det er mer en sånn fordel for de som sender. Kvaliteten er rimelig god på FM. Og om vi litt bedre på digital radio, så er den kanskje god nok for deg på FM allerede. Så her har vi litt marginale fordeler, og kanskje ikke så en god del ulemper. Programvare. Først hadde vi kun maskinspråk, vi ble programmert sånn. Hver instruksjon ble tastet inn i maskinen. Og så fikk man enkle koder, sånn som LDA betyr load A-registeret med den verdien der. Så det var litt enklere å operere her, bare tall, add 5, stå og så videre. Men det er klart, det der er ikke en fornuftig måte å utgi uttrykk på. Det her er mye lettere. B lik settes lik, A pluss 5. Det er en sånn Fortran måte å gjøre det på. Eller COBOL, add 5 to A, giving B. Som egentlig det samme, bare med litt annen grammatikk. Så det her fikk vi allerede tidlig på 50-tallet. Problemet var jo selvfølgelig at maskinen var veldig liten kapasitet, men det her var lett å få til, så Fortran kom på 50-tallet i 57, og COBOL kom like etterpå. Og så har vi fått mer avanserte språk i dag, sånn som Visual Basic og Java og masse andre språk. Får vi komplette utviklingspakker, Access som noen av dere bruker, Visual Café for Java og så videre, der du også har mer brukergrensnitt og database. Så det har skjedd ganske mye på programvaresiden nå. Så vi har masse standardprogrammer. Operativsystem, vi snakket om det før. Den maskinen, rene hardware-maskinen, er utrolig begrenset. Vi putter på et operativsystem for å gjøre den mer nyttig. Og da slår vi to fluer i en smekk. Ikke bare får du maskinen som er mer handig til å bruke til forskjellige ting, men du standardiserer maskinen nå. Hvis maskinen kjører Windows, så det er ganske uinteressant hva som hardware som ligger under. For hvis vi skal lage et regnskapsprogram, og vi har laget en Windows-versjon, så kan vi selge til alle som kjører Windows. Så ringer en kunde og sier, du er kjører Windows på en Dell-maskin. Da forklarer vi, det er ingenting å si hva som maskin du kjører. Så lenge du kjører Windows, så ser vi bare Windows, sant, til regnskapsprogrammet. Så du får en standardisering. Unix, laget på Bell Labs i 68. Og egentlig var det et genialt operativsystem, og er forløperen til Linux, og forløperen egentlig masse andre operativsystemer. Windows NT, som kom på 90-tallet, er egentlig en etterfølger til Unix. Så Unix satt på en måte standarden for veldig mange operativsystemer. DOS var jo Microsofts lykke. IBM laget en PC i 1982, som de ikke trodde på. Og så lot de Microsoft lov å lage operativsystemet, og det var Microsoft sin suksess. Da kom de inn på software-siden, som egentlig var viktigere enn hardware-siden. Kontorpakker, Office, OpenOffice, det som skjer der nå,
OpenOffice er det gratisversjonen. Det var egentlig Sun og IBM som laget denne her for å konkurrere Microsoft, men de klarte aldri å tjene noen penger på den. Så friga de den, og nå er det sånn open source produkt. Så hvis du skal ha et tekstbehandlingssystem gratis, er OpenOffice mulighet, og du kan også gå inn og endre på OpenOffice. Problemet er at Office er blitt nesten gratis det også. Hvis du i stedet for å laste ned og installere den på din maskin, velger å bruke Office over nett, så er det veldig billig. Det er noen 290 kroner om måneden eller et eller annet sånt. Så det er jo en bagatell i forhold til andre utgifter. Tegneprogram brukes mye i industrien. AutoCAD er et av de mest brukte. CATIA brukes mye. Og de var først 2D, men nå er det jo også blitt 3D-tegneprogram. Webbrowsere, Internet Explorer, Firefox, Safari, Opera og så videre. Og så har vi ERP-system, som man snakker litt om i logistikk her. Vi har jo en del kurs om ERP. Det er store system som skal gjøre absolutt alt i en organisasjon. De finnes i mange varianter, helt fra de litt små system, sånn som Visma, til SAP, som er det SAP, tysk system, som er det mest brukte. Baren har konkurrent SAP, men for noen år siden fikk de noen økonomiske problemer, og nå er det SAP som er den markedsledende. Og så har vi et enormt sånn hyllevaretilbud, ikke minst som apps, kjøpe ferdige program. I tillegg open source kode, mye kode tilgjengelig på nett. Jeg vet om folk som driver softwareutvikling, for eksempel på Bergen kommune, og de henter mye fra nett. Så de bruker å tilpasse. Når vi kjører Visual Basic, trenger jeg en algoritme for et eller annet komplisert noe, så går jeg ofte på nett og leter, og du finner veldig mye kode på nett. Så gjelder det bare å klippe det ut og putte det inn i ditt eget program. Ferdige moduler kan du få. Hvis du har lyst til å lage en sånn Visual Basic-applikasjon som viser video, så finnes det en ferdig sånn verktøyboks på å vise video. Så med tastetrykk, så har du fått den videokapabiliteten til programmet ditt. Og så kan vi linke selvfølgelig til andre applikasjoner. Vil du ha inn værmeldinger, så kan du plukke inn det og så videre. Veldig greit. Ja, de krangler om Microsoft har en plikt til å på sett å oppdatere Windows XP. Det er noen som bruker XP, noen som avhenger XP, for de har andre programmer som bare går under XP. Jeg bruker fortsatt XP, og en grunn til at jeg ikke har skiftet Windows ny, det er bare en grunn. Det fungerer så godt. Så hvorfor bruke, det vil ta cirka en dag eller to, for en god del programmer må installeres på nytt igjen, og noen programmer må jeg sikkert kjøpe en gang til, for jeg har ikke kode for de og så videre. Så det er litt styr. Hvorfor skal jeg gjøre det? For XP fungerer veldig bra. Det lønner seg egentlig å være konservativ med programvaren. Ikke skifte før du må. Hvorfor det? Jo, for det er alltid noen tullinger som skifter med en gang, som bruker den nye beta-versjonen som kommer på et nytt programprodukt. Så kan de gå og teste det ut og finne alle feil og rapportere alle feil, og så kommer vi andre seile 10 år etterpå, så får vi nesten feilfritt produkt. Så i hvert fall hvis du er ute etter effektivitet og lønnsomhet, så lønner det seg å være treg. Jeg ser industrien, så lønner det seg å henge igjen. Det er en ting til. Av en eller annen grunn så har ikke Windows 7 noe fornuftig søkesystem. Jo, de kan søke filer, men da må de indeksere filer på forhånd. Og det er et hack. Jeg har veldig mye bildefiler på min maskin. Og hvis jeg setter i gang indekseringen, så gir jeg beskjed til meg. Jeg startet indekseringen, blir ferdig ut i januar. Et eller annet sånt. Det tar evigheter. Og jeg har lyst til å søke fra nå til januar. Så det er derfor så avinstallerte Windows 7 gikk tilbake. Windows 8, ideen med det, var jo selvfølgelig å få samme operativsystem fra mobiltelefon til PC. Og en kollega av meg i England, hans studenter nå i sommer, så hadde de jobbet på i flere bedrifter med å gå fra Windows 8 tilbake til Windows 7. For folk var så misfordelige med Windows 8 på PC. Og jeg tror kanskje Microsoft har tabbet seg litt ut. Det er forskjell på mobiltelefon og en PC. Det er vanskelig å lage det samme brukergrensesnittet. Fornøyde brukere er et stort problem. Hvorfor det? Jo, de klarer seg med tidlige utgaver. Hvis alle gjorde som meg, så ville ikke Microsoft solgt Windows 7. Da
Der det før kunne være et press for å følge med på nye versjoner, kan vi nå ha det motsatte presset. De som oppgraderer får problemer med det nye filformatet. Det er så nytt at ingen vet hva de skal lese der, og så videre. Nå må jeg si en ting med Microsoft. De er veldig flinke til å lage plug-ins. Så for eksempel, jeg kjører jo Office 2003, for jeg orker ikke lære meg et nytt brukerensnitt. Vi skal snakke litt om det. Men jeg kan selvfølgelig lese alle 2007, og 2010 og 2012 til. Jeg har bare en liten plug-in. Jeg kan også lage i andre formater. Så de er på en måte baklengskompatibel. Og det er veldig bra da. Du kunne jo tenke deg at for å selge den nye versjonen, så nektet de den muligheten. Og da vil jeg ha et problem for å få stadig vekk sånne .docx-filer. Men det leser altså mitt program. Hvorfor ikke oppgradert? Jo, for den der 2007 og 2003, hvis jeg sammenligner de to, for der var det store overgangen, har akkurat samme funksjonaliteten. Det er til og med feil i 2003, så jeg fant igjen i 2007. Mangler, svakheter. Problemet er at brukergrensnittet er endret. Og hvorfor det? Jo, Microsoft gjorde en svær undersøkelse i 2003. Spurte brukerne sine, hva ønsker du den nye versjonen? Og så sier brukerne, jo, jeg vil ha det og det. Så viser jeg at 80% av det lå allerede der i 2003-versjonen. Men brukerne hadde ikke funnet det. Så det er åpenbart et problem. Det er så mange funksjoner i et sånt system at en vanlig bruker kanskje ikke finner frem. Derfor så laget de et nytt brukerensnitt, helt sikkert ut fra god analyse i bunn, og det er helt sikkert det nye brukerensnittet er mye bedre for nye brukere, for de viser mer hva Word og Office kan gjøre. Men for oss erfarne 2003-brukere skaper det problemer. For det første så bruker det nye grensnittet mye mer skjermplass. Og du vil helst bruke skjermplass til å vise fornuftige ting, altså en tekst du skriver, eller regneark, eller hva det måtte være. Og for det andre så er alt flyttet på seg. Så kan man si, er det noe problem? Dette lærer du i løpet av noen dager. Det er ikke noen dager. La oss si at du fikk en ny bil, kom ned og så sier, ja det er en liten ting du må huske på. Girene, vet du, første, andre, tredje, fjerde, det er omvendt her. Jeg hadde en gang forresten en sånn transporter der girene var omvendt. Og veldig ofte når jeg stod i kryss og lyset ble grønt, så gikk bil bakover i stedet for forover. For den hadde da første gir, da andre biler, det hadde revers, andre biler hadde første gir. Altså, den første gir, det andre biler. Første gir var reversen, ja. Og da, så jeg kjører på to biler da, så glemmer du hva slags bil du sitter i, og så går bilen bakover. Men jeg var jo oppmerksom på det, så jeg kjørte alltid, jeg føk ikke ut av sånne kryss, men bondgass, jeg kjørte alltid sakte ut, den går pokker til, altså inn i den andre gir. Men altså, hvis du går og kjøper en ny bil, og så sier, ja, så liten, og jeg glemte å si det, du, når du svinger rattet til høyre, så går bilen til venstre, men ellers er alt som før. Hvor lang tid tar det før du blir vant til det? Evigheter. Og så er det en ting til. Transparensen forsvinner. Fordi at, hva er transparens? Jo, du har et gjennomsiktig system. Det beste er sykkel, et godt eksempel. Etter vi har lært å sykle, så trenger ikke vi tenke på sykling når vi sitter på sykkel. Oi, nå må jeg legge meg over til siden, ellers er dette til høyre. Sånn. Du sykler. Og det er det som vi kjører bil også. Du kan snakke med andre, tenke på andre mens du kjører bil. Og hvis bilen foran stopper, så bremser de, og hvis lyset blir grønt, så kjører de. Det er altså automatikk. Jeg pleier også å tenke at du har en sånn kobling som bare går tvers gjennom høyet. Det er en liten sånn funksjon et sted i høyet som tar seg denne syklingen av bilkjøringen. Men selvfølgelig, i det øyeblikket bilen begynner å skli, da blir du oppmerksom på det du gjør. Da må du bruke alle dine ressurser, tankeressurser, på å klare å komme ut av denne situasjonen. Men normalt så er denne bilkjøringen av syklingen gått til en sånn underordnet funksjon. Og sånn er det også med databehandling. Når jeg bruker Word, så er ikke jeg en Word-bruker. Jeg er tilfeldigvis, så er det Word jeg har valgt som verktøy. Men det jeg gjør for nå, hvis jeg skal karakterisere hva jeg gjør, om folk kunne spørre, hva du gjør på nå, Kai? Nei, jeg sitter her og skriver på Word. Ikke det du gjør. Du sitter her og skriver på en artikkel. Du sitter her og skriver på en bok. Du sitter her og skriver på en øvingsoppgave. Det er det du gjør. Det er bare tilfeldig at du bruker Word. Derfor vil du helst bruke 100% av ressursene dine
opp i hodet, til jobben. Formulere deg, tenk på hva som er OO, tenk litt på opplegget og så videre. Du har ikke tenkt, lyst til å bruke ressurser på bøl. Og når jeg merker når jeg er på hjemme, har jeg Office 2007. Og så plutselig så skal jeg gjøre en liten ting, og så tenker jeg, hvordan gjør det her? Og så må jeg bruke 10 sekunder på å finne ut hva jeg gjør det i den nye Word-versjonen. Og det er 10 sekunder jeg falt ut av det jeg egentlig lå på å gjøre. Du mister den flowen, den flyten som psykologene kaller det, på å jobbe med et produkt. Så hvis vi endrer brukergrensesnittet, så mister du den muligheten til flow. Og selvfølgelig, hvis jeg satt meg ned og brukte Word 2010 eller 12 eller 13 eller hva det er, nå, så ikke i løpet av noen dager, men typ i løpet av noen måneder, så vil jeg få flow også med den. Men hva er min gevinst for å investere de månedene med herk og tull og irritasjon? Den er absolutt null, i og med at den nye versjonen er akkurat på samme nivå som den gamle. Man kan si at dette er konservatisme. Nei, det er ikke konservatisme, for jeg skiftet alle versjoner av Office frem til 2003, så skiftet jeg. Selv om brukergrensesnittet endret seg. For det var en klar gevinst. Men fra 2003 til i dag så er det bare peanuts som er endret i Word og Excel og PowerPoint. Så dette har ikke Microsoft forstått. Vi har skrevet masse artikler om det her. Poenget er, de kunne gjort det her veldig greit. De kunne sagt, vi har to brukergrensesnitt. Vi har det den nye, som er spesialberegnet på dumme brukere eller nye brukere. Og så kan du velge det gamle hvis du vil ha det. Det skulle vært en installasjonsknapp. Og da har de løst alle problemer. Jeg forstår ikke hvorfor ikke de gjør det. Derfor er det veldig mange som sitter med den Office 2003-pakken. Men det er jo greit for meg, det er ikke noe problem egentlig å bruke den, i og med at jeg også kan lese 2007, 10, 11 og 12 filer. Ny teknologi gir nye bruksmåter. Det var veldig lett for kundene til å gå fra vanlig fastlinjetelefon til mobil. Hvorfor det? Jo, for i utgangspunktet var det en telefon det også. Det var bare én ting som manglet, det var den ledningen bort til veggen. Og det ble av de fleste sett på som en fordel. Så det var ikke sånn, oi, jeg skal kjøpe mobiltelefon, og nå skal jeg gå på 2 ukers brukerkurs. Nei, mobiltelefonen var en vanntelefon minus en begrensning. SMS var lett å innføre. Tekstbaserte meldinger gikk på alle telefoner, på alle abonnement. Du kunne sende en SMS til noen og være helt sikker på at de mottok den. Nå var jo SMS laget mer som et uheld. De hadde jo denne kommunikasjonslinjen, sant? Og den var jo digital. Og det var noen teknikere som fant ut at hvis vi lager denne mulighetssende meldingen, kan vi sende meldinger til hverandre innen selskapet. Ganske naturlig, altså. Et meldingssystem opp på telefonsystemet. Og så tenkte telefonselskapene, det er jo ingen som er interessert i det her, men vi kan tilby til kundene gratis. Og så selvfølgelig brukte kundene i veldig stor grad, for det er veldig praktisk å sende meldinger i stedet for å ringe. Skal du ringe noen, så må du vente til de kan ta telefonen, og så forstyrrer du de. Det passer deg å ringe noe, derfor er det du ringer, men ikke sikkert det passer de mot telefonen. Og så hvis du gir beskjed, så må du skrive de ned. SMS løser alle problemene. Taster inn en melding, send den og går med tidspunkt og klokkeslett og alt sammen. Du vet at mottakeren får den. Så etter hvert så tok de en krone per melding. Det kjente de grøss på, for det kostet sikkert 0,01 øre å sende meldingen. Man bruker nesten ikke ressurser på nettet. Mye mindre enn telefonsamtale. Så innførte de MMS, altså egentlig SMS med bilder, med brask og brann. Det regnte med at nå skulle de tjene masse penger på det. De ville med 2,50 per melding. Men det ble nesten ikke brukt, eller brukt i veldig liten grad. Og det er flere grunner til det. For det første er tekst. Kan brukes til alt. Mens bilder forutsetter at det er noe du kan ta bilder av. I tillegg så var ikke det alle telefoner som understøttet MMS. Og det var ikke alle abonnement som understøttet MMS, for du måtte gi beskjed når du kjøpte abonnement at du ville godta MMS. Og så var det litt problem med bildeformater. Noen bildeformat var veldig små, og så bildet ble nesten usynlig. Så MMS ble ingen stor suksess. Selv om de forsøkte å innføre det med store reklamekampanjer. Jeg trodde de, Telenor og Netcom, trodde at nå skulle folk hive seg fra SMS til MMS. Så SMS er fortsatt populær, men nå er det selvfølgelig blitt billig, heldigvis da, igjen.
Det var billig i begynnelsen. Så det er en ting med MMS, med bilder, det er at vi er ikke særlig flinke til å tenke på hva vi skal bruke bilder. Bla i en rapport. Vi finner masse rapporter rundt omkring, biblioteker og andre steder. Stort sett består de av tekst. Og så har de en del sånne Excel-diagrammer. Ser du på rapporter fra forrige århundre, eller tilbake til 1800-tallet, så består de av tekst, noen tabeller og noen diagrammer. Nesten identisk med de rapportene vi har i dag. Det er ganske interessant å se at det er så liten utvikling. Og hvorfor det? Jo, fordi vi har ikke peiling på hva vi skal utnytte film, animasjoner og sånne ting i de rapportene vi skriver. Jeg ble invitert til å skrive en artikkel for et tidsskrift, og så stod det: siden dette tidsskriftet er et online tidsskrift, så ser vi gjerne at du bruker film, animasjoner og bilder og sånne ting. Hæ? Animasjon? Kanskje jeg forklare en faglig ting med animasjon? Jo, jeg kunne kanskje laget noe, men det er jo enormt ressurskrevende hvis du skal lage noe spesielt for den artikkel du skriver. Og som ofte så ikke det passer inn i det hele tatt. Så vi er, jeg tror jeg sier vi har 5000 år erfaring med tekst, og så har vi 30 års erfaring med å kunne bruke bilder i rapporter og film. Så det er rart det går tregere. Det sier ikke at bilder og film ikke er viktig, men på sine områder. Men det å integrere bilder og film i tekstbehandling i liten grad. Så vi har ikke kompetansen. Dette er et felt som mener veldig mange har egentlig glemt å ta alvorlig. På nesten alt utstyr det er fokus på funksjoner. Når vi fikk den forrige telefonen på høyskolen, når vi kom hit i 95, så fikk vi en sånn flott telefon med tastatur og lite sånn LCD-skjerm og masse funksjoner. Og da gjorde vi en undersøkelse i det forløpene til det kurset her. Vi spurte alle ansatte hva slags funksjoner de brukte. Jo, de ansatte var flinke. Alle brukte telefonen til å ringe ut, og alle brukte telefonen til å motta en samtale. Men 95% brukte ikke telefonen til noe annet. De fleste, inklusive meg, kunne ikke sette over telefonen til en annen. Da måtte du slå stjerne 21 stjerne. Hvem husker sånt? Jo, jeg husker det nå da. Jeg var opptatt av det den gangen. Og så var det sånne knapper, men det var ikke tekst på knappene. Det stod bare F1, F2, F3. Du lurte på hva det var. Så du sa til den som ringte, du må ringe, du snakker med han P, men kan ikke du bare ringe en gang til via sentralbordet? Nå hadde du pågått, det var det enkleste. Men ingen brukte de andre funksjonene. Det var en knapp på oss å si at det var på forelesning. Jo da, jeg trykte på den knappen og gikk til forelesning. Og så 3 dager senere, du, hvorfor har jeg ikke fått noen telefoner på de siste 3 dagene? Og da stod selvfølgelig en av forelesningsknappene fortsatt på. Så han var usynlig, sant? Det var ikke noe lys og varsel, han var på eller noe som helst. Så det var fullstendig bortkastede penger. Du kunne kjøpe den aller billigste telefonen på markedet, den som hadde taster fra 0 til 9, den hadde gjort akkurat samme nytten, på 95%. Og av de andre 5%, var det, de 5% var det som brukte mer enn én funksjon ekstra, og så var det 0 som brukte mer enn 2 funksjoner ekstra. Så ofte så la vi, det som skjedde der var at de bygde inn alle mulige muligheter i telefonen, uten å tenke på at skal de ha noe hensyn, så må vi vise dem til kunden på en fornuftig måte. Hvis du skal gjøre vitenskapelige beregninger, så er en sånn kalkulator flott. Skal du summere opp hva som er på kontoen din, eller gjøre enkle regnestykker, så er det her mye bedre. Din løsning, det er å tilpasse til grupper av brukere. Altså, telefoner for eldre, store taster, godt synlig display, ikke noe trykkfølelse som skjerm, ingenting annet. Men du kan også lage en simple mode, det vil du gjort. Altså når du kjøper en enhet, så kan du velge hva slags oppsett du skal ha. Fra enkel til avansert, enkel middels avansert. Og gjerne at du tilpasser den via PC, kanskje forhandleren kan gjøre til deg. Så er du en som kjøper sin første mobiltelefon en dag, en eldre person kommer inn og skal ha sin første mobiltelefon, og du selger han en sånn Galaxy-telefon, så kunne du satt den opp som en simpel
med enkle funksjoner. Men brukeren kan nå som er trykk på avansert, du får en reser til avansert hvis han skal låne vekk telefonen eller noe sånt, men altså at du kan sette opp. Og gjerne at du setter opp via en annen enhet. Her er mitt eksempel. Jeg har en sånn GPS. Veldig bra. Men den har en hel haug med skjermbilder med kommandoer på. Og Hitler er klart å bruke to forskjellige kommandoer på den der. Og så må jeg bla for å finne dem, og så glemmer jeg hva de heter, for jeg bruker den veldig sjelden. Men det hender vi skal treise en rute, det er det jeg bruker den til. Så da trykker jeg på map, og så legger jeg den opp i sekken, og så kommer jeg hjem igjen, så må jeg skru den av, og så må jeg lage det her. Men det de skulle gjort, de skulle ha de viktigste funksjonene her, og så skulle de hatt en knapp her nede som heter Advanced. Trykker du på den, så får du se de andre skjermbildene. Det er bare tull, men jeg vet hva som skjer. Denne gamen kommer sikkert til modell nummer 54. Og for hver gang så sitter disse teknikerne og legger inn noen nye smarte funksjoner, sant? Og så vil de gjerne synliggjøre det arbeidet de har gjort, og så viser de at den første ikonen er oppi her, sant? Fotoview eller 3D-view, som er en sånn gimmick. Geocaches, det er sånn nytt, sant? Det er for sånn, folk tar ut naturen for å finne sånne GPS-poster. Så de nyeste tingene som kommer opp her, ikke de viktigste. Jeg har vært ute for det samme selv. Jeg lager en ny avansert funksjon, og når jeg skal presentere produktet for brukeren, noen bruker neste gang, så i stedet for å snakke om de basistingene, de viktige tingene, så snakker jeg om den nye tingen jeg nettopp har laget, så ikke de forstår dritten av selvfølgelig, for det var en helt spesiell ting som var dekket et spesielt behov. Så jeg mener at dette kunne vært gjort mye bedre. Mobiltelefonen har jo til en viss grad løst det ved at du kan selv programmere de skjermbildene her da. Men igjen så mener jeg at den gamlingen vil jo aldri klare å programmere det her. Så hvorfor ikke lage et oppsett? Så kjøper denne her, kobler den til PC-en og så spør han hvilken type oppsett vil du ha. Og så vil jeg si enklest mulig. Store knapper her, og det er nok, jeg tipper om jeg fikk 5 knapper jeg. Den Advanced trenger jeg aldri trykke på, så vil jeg dekke hele mitt behov. Men nå må jeg sitte og spole mellom skjermbilder og lete meg frem til ting. Så et lite poeng her er at første gang vi kjøper en sånn, så kan vi være villige til å bruke litt tid på det. Nå tror jeg har min mobiltelefonnummer. Jeg har hatt mobiltelefon fra 90-tallet. Da hadde jeg en sånn svær NMT-enhet. Stor, tung sak. Til nå. Nei, ikke. Kanskje jeg kjøpte min 10. mobiltelefon, 12. mobiltelefon nå. Da lå han 2 uker hjemme fordi jeg ikke orket å begynne å sette meg inn i det. Men til slutt fant du at jeg måtte bare gjøre det. Og det er litt sånn etter hvert. Altså, første gangen så er du kanskje veldig keen på å studere bruksanvisning og se på alle muligheter. Men så etter hvert så blir det en sånn rutinesak, og da vil du bruke minst mulig tid på det. Så dette forsøker jeg å illustrere her. Tiden langs x-aksen, y-aksen effektivitet. Når vi begynner å bruke et nytt produkt, ta min Garmin eller tekstbehandling Word, så må du lære deg noe, men så lærer du nok til at du klarer å bruke det, og da hender det at du blir sittende på det lave effektiviseringsnivået her. Men på Garmin ikke noe problem for meg, for selv på dette lave nivået får gjort de tingene jeg vil gjøre. Det er mulig at den enheten kunne gjøre 1000 andre ting, men det interesserer meg ikke. Men hvis det er et verktøy du bruker hver dag, tekstbehandler regneark, da kan det lønne seg å lære mer og løfte seg opp til høyere nivå. Men det gjør ofte ikke brukerne. Det var jo det som Microsoft fant ut, at 80% ville ha funksjoner som ikke de brukte. Så forsøker de med sånn tip of the day, stadig hjelp å lære deg og nye ting. Siden jeg bruker tekstbehandleren veldig mye, så når jeg fikk den 2003, så gikk jeg gjennom absolutt alle funksjoner, trykte på alle knapper, og så ender jeg opp med å bruke noen ting. Så jeg var innom det og sånt, og sette sammen brev med adresselister, noe jeg aldri trenger, så det glemte jeg igjen. Men de nyttige tingene da har jeg bevart og bruker. Så det kan være lurt. Jeg gjorde det samme med den 2007 av Office,
og fant ut det var ingen vesentlig forskjell, altså ha en god begrunnelse for ikke skifte. Feil er en begrensning. Teknisk utstyr kan feile. Hvorfor trenger en bil hjelp? Vel, det kan være en mekanisk feil. Det kan være at han slo på for bensin. Men det kan også være en feil i dataprogrammene. Kjæresten min har en Peugeot 207, og to ganger har den stått bom stille på grunn av en datafeil. En annen tåpelig datafeil. Så jeg vil gjerne ha en sånn kontroll alt delete på den bilen. Mer avanserte biler i dag, for jeg nevnte det her oppe på Peugeot, så jeg hadde jo kjøpt en Mercedes tre ganger så dyrt, så har de en sånn nødmodus. Altså problemet er at softwaren gjør en diagnose av bilen, og så finner softwaren ut at det er et eller annet som ikke stemmer. Og her var det en filleting med den bilen som ikke stemte. Det var sannsynligvis feil i softwaren. Det var en sensor som ga feil signal. Så bilen var helt fin den. Kunne kjøpt som bare det. Men så må den da opp på en sånn tøybil opp til verkstedet i stedet for at vi kjørte den nå. Men de dyre bilene, de har en sånn nødmodus. Så det kan hende at datamaskinen gjør en diagnose av bilen og finner ut at denne bilen er farlig å kjøre. De er sikkert smartere enn den personen var også da. Men si at de finner en feil på bremsene. Da får du likevel lov å kjøre, men du må kjøre da under 40 km i timen. Altså du har jo selvfølgelig fortsatt bremser, du har den mekaniske delen av bremsen i virke. Så hvis du står langt hånden og så opp på fjellet, og så kommer, får du en sånn datafeil. Så heldigvis stod i bilen i garasjen og hun fikk en sånn datafeil, men jeg vil jo si at en bil som plutselig ikke vil gå, det kunne ikke jeg tenke meg å kjøpe noen gang. Du kan jo stå langt inn på fjellet, sant, til minus 30 kuldegrader, sant, og så vil ikke bilen gå på grunn av en datafeil. Så i hvert fall den nødmodusen de har på mer avanserte biler, som Audi og Mercedes har, det må jo være en must at du har. At du kan override den datafeil og kjøre bilen som en teknisk bil. Fordi at det hender jo selvfølgelig at du kommer ned til en bil på fjellet og så har du glemt å skru av lyset, så ikke det er strøm. Men det kan du fikse, sant? Du får en tak i noen startkabler, så får du noen til å hjelpe deg, eller så dytter du den ut for en bakke og starter den på motorveien. Så de fleste ting kan du fikse, men den datafeilen kan du ikke fikse opp på fjellet der. For du må ha alt det diagnoseutstyret som bare verste det har. Så det er en sånn svakhet. De putter mer elektronikk inn, men så tenker ikke de helt på hva skal vi gjøre den dagen elektronikken feiler. Feil i programmer. Hus og broer detter sjelden ned. Av og til gjør de det. Ikke så mye i Norge, men det datt jo ned en berg på Aker Brygge, men det var under bygging. Det er en utsatt posisjon. Grunnen til det er at alle sånne kaller analoge innretninger. Hvis snekkeren står og slår på planker på huset, og så roper «Jeg kom ned og ta en kopp kaffe!» Og så glemmer han da at han var ikke ferdig med siste spikeren. Dette huset ned? Nei. Det er allerede alt for mange spikerhuset. Det er alt for store bjerg. Vi overdimensionerer. Det vil ikke bli merket. Om et armeringsjern ruster på en sånn bro, så dette ikke det ned. For det er det overdimensionert. Men, med digitale innretninger, hvis det mangler et punktum eller komma, så kan alt gå i dass. Skoleeksempelet her. Det er telefonsentralen i New York. Det var skrevet i C++. Jeg tror det minner case. En verdi her. Og de har en sånn case-setning, hvis jeg husker rett, eller heter det select, jeg husker ikke. Hvis verdien var 1, så skal du gjøre det her. Og så sier du break. Hvis verdien er 2, så skal du gjøre det her. Og så sier du break. Og så end case. Så la oss anta at programmet kommer her, tar setning på setning nedover og kommer hit. Oi, case-setning, hva er verdien? Jo, verdien er 2, eller 1. Vi går inn hit, kjører med den setningen break, hopper ut, fortsetter nedover. Og så er det han som vedlikeholdt programmet glemt å legge inn den. Hva gjør programmet da? Verdien er 1, går inn og gjør den, også den, og den, og den. Og det gikk ikke bra. Så sendte denne her sentralen ut feilmeldinger,
Og han gjorde samtidig så mange feilmeldinger at de andre sentralene fikk mer enn nok montere feilmeldinger. Fikk ikke tid til å ta seg av telefonsamtaler, de håndterte feilmeldinger. Og når de ikke fikk tatt telefonsamtalene sine, så sendte de også ut feilmeldinger. Plutselig så var hele telefonnettet i USA slått 100% ut, og store deler av østkysten hadde man problemer med å ringe. På grunn av den ene feilen. Og det interessante var at i New York, når dette skjedde på 90-tallet, så hadde man hatt telefonsentral i 130 år. Og dette var første gang hele greien var ute av drift. Så den gamle teknologien var mer robust. Det er selvfølgelig, dette her er egentlig feil i C som programmeringsspråk. For det er helt logisk at når du skal kjøre én, så skal ikke du kjøre to i tillegg. Så de fleste programmeringsspråk vil ha en automatisk uttopp her, uten at du må angi den breakstatementen. Så hvis han programmereren var vant til å bruke Java eller Visual Basic eller et fornuftig språk, så ville han aldri ha tenkt på en sånn breakstatement. Så det kan være det som er en av grunnene til det her. Norske banksystemer var ute av drift en hel uke. Man kjøpte nye disker, og så kunne man kopiere innholdet fra de gamle diskene over på nye, og så kopierte man feil vei. Man kopierte innholdet på de nye diskene som var tomme over på de gamle, og da satte man med to sett av tomme disker. Og så måtte man kjøre backup, og det tok en uke. Store telefoner snakket vi om. Strømnett i USA og Europa. Dette er ute ofte. Og her er Adriana-raketten som eksploderer etter oppskyting. Det vil si, de har en knapp når du skyter opp raketter, så går det en knapp som du trykker på, som sprenger raketten. Men da var den allerede på avveie. Og hvorfor det? Jo, fordi de hadde oppdatert systemet sitt til 32-bit-system, og så var en del programmer som oppfattet alt som 16-biter. Men det har ikke de klart å finne under testing. Det røk noen milliarder. Ja, jeg tenkte vi skulle bare ta 5 minutter pause i dag, og så slutter vi heller 10 på 10. Går det an, så vi får sette litt til, så har vi 5 minutter pause. Jeg må bli ferdig litt tidligere. Jeg skal på et møte. Er programvaren fleksibel? Selvfølgelig, du bare går inn i editoren og så endrer du. Men så enkelt er det ikke. Prinsippet er lett å endre. I praksis, så når man skal endre så mye programvaren man kjører i dag, blir laget på 70-tallet. Og tanken den gangen var at, vel, vi lager programvaren nå, som 10 år så har vi en ny versjon. Det blir ikke laget nye versjoner. For det var for dyrt å utvikle. Og så problemet med programvaren laget på 70-tallet, det var laget av programmerere som den gangen var 30-40 år gamle. De er pensjonister i dag, de fleste av de. Så vi har i dag programmer for veldig mange områder. De har brukt de mer enn 40 år. Og som praksis har vist seg å være uforanderlig. Det er ofte enklere å rive ned den skyskraperen og bygge en ny, enn å endre et stort program. Og noen bedrifter forsøkte og ofte har gitt opp. Problemet med spesifikasjonene for det programmet er kanskje glemt for lenge siden. Så du må re-engineer, du må lese koden, forstå hva programmet gjør, og så må du bygge et nytt program som gjør det samme. Fryktelig vanskelig. Et naturlig spørsmål her er jo, ja, men disse gamle programmene, de var kanskje laget for en, siden de gikk på en digitalmaskin under operativsystemet, system fra digital, som for lengst er gått konkurs. VMS, mange program går på det. Og VMS var laget for å gå på noen maskiner, VAX-maskiner, selvfølgelig fra digital. VAX-maskiner finnes ikke lenger. Det er jo her maskiner som man laget på 70-tallet og 80-tallet. Hva gjør man da? Jo, man tar en Windows-maskin, for eksempel. Så kjører man en emulator her. Man kjører et program, så får den Windows-maskinen til å se ut som en gammeldags VAX-maskin. Og så kjører man VMS opp på det. Og så kjører man da applikasjonen, dette her økonomiprogrammet, eller forsikringsprogrammet, eller hva det var opp på det. Det går selvfølgelig tregt, for du får 2 unødvendige lag her. Men det er mye billigere enn å lage applikasjonen på nytt igjen.
Så den applikasjonen tror han kjører på maskinen fra 1978 på et operativsystem fra 1978. Men i virkeligheten kjører han på en helt moderne Windows-maskin. Men du lager noe som etterligner voksmaskinen. Det er ikke så vanskelig å få til, det er veldig lett å få til. Sånne emulatorer lager vi hele tiden. Billig løsning. Ellers putter de på nye brukergrensesnitt. Det er en annen måte å gjøre det på. Dette gamle programmet her, kanskje var det basert på linjeinput, så du skrev en og en linje gangen. Og hva gjør man da? Jo, man primitiv brukergrenset inn. Skriv først, så lag boksen her. Primitivt brukergrensesnitt. Det hadde man fordi at systemet var laget i 1970. Og så i dag så vil du gjerne ha noe web-greier og du bare skjema og fornuftig input. Men hva gjør de da? Jo, de oversetter. De presenterer brukeren med en flott webløsning. Og når brukeren gjør kommandoer, så oversetter de til det primitive grensesnittet. Så vanligvis kan kanskje brukeren klikke på noe og trykke delete. Vel, det blir da oversatt til en delete, det objektet som brukeren klikket på. Så dette systemet ser ikke webløsningen, ser ikke skjermen, ser ikke de fine knappene og skjermen og fargene her oppe. De tror at dette blir brukt på samme måte som i gamle dager. Men det ligger da et dataprogram imellom. Så man kan ta et gammelt program og late som det er nytt. Gi det en sånn ny innpakning. Men tenk at vi pusser opp et hus da. Det samme gamle huset innerst inne, men vi har malt det på utsiden. Og så kan vi gjøre her. Dette er bildet fra en ulykke i Washington DC. Og to tog kjørte inn i vannet. Jeg tror 9 personer ble drept. Og spørsmålet er, hvordan kunne det skje? For vi har jo sånn datakontroll. Så det skal være mulig for to tog å kjøre i vannet. Nå viste det seg at det her var på høsten, så det, i USA er det masse eiketrær, og eiketrær gir fra seg enorme mengder løv. Altså de her stakkars bjørketrærne vi har her, det blir jo ingenting, men det er sånne lag på lag, kanskje centimeter med løv, og det lå på skinnene. Så når tog 1 sto på skinnen, så isolerte dette løvet, slik at sensoren ikke oppdaget at det sto et tog der. For det går jo stort sett med elektrisk ledning mellom skinnene via hjulakslingen på skinnene. Men nå var det altså isolert. Så dataen var koblet ut, men ser du, vi har tenkt på det, for vi har en fører i hvert tog, og føreren skal da bremse hvis det skjer feil med dataen. Men føreren blir sløv, for føreren stoler på dataen, dataen stopper i tog og gjør alt han skal, så føreren sitter der og halsover, og klarer ikke å ta over. Det er en veldig typisk feil. Så du kan på en måte ikke si at den føreren er backup. Kanskje det er bedre å gjøre det omvendt. Føreren styrer toget, og datamaskinen er backup. På de Shinkansen, disse japanske hurtigtogene, så lar man føreren gjøre en del regnestykker, blant annet når vi kommer frem til neste stasjon. Og det er selvfølgelig, det kunne datamaskinen gjort, det er en bagatell å legge den inn i programmet. Men man ønsker å holde føreren aktiv. Og man vil høre hvis føreren da skal rapportere når vi kommer frem. Hvis han er sløv, så vil han rapportere feil, og da har du altså fått et punkt der du kan ta opp, sant? Og si, hør her, du må skjerpe deg, her regnet du 2 minutter feil. Så føreren må hele tiden holde seg oppdatert og gjøre ting. Så du, på en måte, du aktiviserer føreren kun for å aktivisere den. Men det er for han skal være overvåken. Ferger har en lei tendens til å kjøre inn i fergeleier med for stor fart, ofte full fart. I 2010 var det 5 hendelser bare her i fylket. Årsaken, hva er det? Jo, svaret er veldig enkelt. Når fergene kjører fjorden her, så kjører de på GPS. Etter de kommer ut fra fergeleier, så trykker de på knappen. Så er det automatikk. Og da gjør de masse annet. De prater, de henter kaffe, og de sitter i telefonsamtaler. Og så glemmer de når de kommer frem til Vestnes. Jeg har jobbet med et firma i Kristiansund, Oddstøl Elektronikk, som nå er kjøpt av Elmo. Og der har de en sånn advarselsystem,
som når du nærmer deg, det er veldig enkelt, for du har jo GPS-posisjonen til båten, og du har GPS-posisjonen til fergeleiet, og hvis fergeleiet, jo nærmere det kommer, så ser denne her varslen på farten, og hvis farten er for høy i forhold til avstanden, så er det, så får du en stemme som sier for høy fart i forhold til avstanden. Det er forresten samme dama som forteller deg at velkommen å bo i fjord 1 når fergen forlater fergeleiet, for det er akkurat det samme. Da er det, når avstanden fra fergeleiet blir 100 meter, så kommer den der med sikkerheten og sånne ting. Så regner jeg med at hun begynner å hyle hvis du har full fart og nærmer deg land. Nei, må du for faen ta meg og stoppe. Jeg har jo en annen løsning på det da. Og det er hvorfor ikke kjøre fergene automatisk hele veien. Det er selvfølgelig mer utfordrende. Men disse fergeselskapene, egentlig så konkurrerer ikke de så mye med hverandre. Fordi at det er så regulert den konkurransen at det er litt latterlig. Men det er klart at hvis det var skikkelig big business, den konkurransen på fergene, så kunne det hende at fjor igjen kunne sett på hva om vi kan kjøre fergene helt automatisk. Da kan du klare det med færre folk. Men det kan du ikke i dag, fordi at det er bemanningsnormer som sier at du må ha to stykker på broen, bla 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 og sånne ting. Så det er ingenting å spare egentlig. Men da kunne fergen kjørt, da kunne det være slik at fergen gikk automatisk. Altså de luker jo, lukeparkerer biler automatisk. De kjører T-banetog automatisk, og de kjører fergen automatisk fra litt utenfor fergeleiet til litt utenfor det andre fergeleiet. Og jeg tipper med god automatikk, så kunne du sikkert kjøre fergen mye fortere inn i fergeleiet enn det du gjør i dag. Men du må selvfølgelig ha et sensor på hvert fergeleie. Det er formaliserbart. Ok, du vet hvor fergeleiet er, du vet hvor båten er, du kan sette opp noen sensorer i tillegg, så du vet helt nøyaktig på centimeteren, ikke bare på meteren som GPS-en gir. Du kan få alle retninger. Så er problemet, hva er problemet? Jo, problemet er strøm, altså strøm i vannet, og vind. Så du må kompensere for det. Men nå har du en fordel at fergene kjører over fjorden, sant? På fjordneset der, så kommer de inn til fergeleiet hvert 10. minutt, cirka hvert kvarter. Så ferge 2 kan bruke alle data fra ferge 1. Så ferge 1 kan si, jo da, vi hadde 2,3 sekundmeter vind fra venstre, og vi måtte gi en liten korrigering på veien, men da kan ferge 2 bruke de samme dataene slik han slipper korrigeringen på veien. Og kjøre rett inn i båsen. Så hadde det vært konkurranse i fergenæringen, så ville nok noen ha tenkt på det her. Men i og med at det ikke er konkurranse, altså det er såkalt fiktiv konkurranse, så er det ingen som har noe å vinne på å lage sånne system. Men at det er mulig, ikke i tvil om. Altså. Du kan egentlig spare mye tid på at du kjører fergene fortere inn til. Men av og til så ser du at ferge får liksom tenke et langt seg ut med denne båten. Er det automatikk det, eller er det kaptein? Nei, da tror jeg de... Altså jo, de har automatikk som varsler at nå kommer det en båt. Til og med, jeg har en sånn radar i båten min. Kjøpte USA for noen småpenger, men til og med den kan varsle det. Altså du kan sette opp en sektor foran båten, og så piper den hvis det kommer en annen båt inn i den sektoren da. Så jeg tipper at de svinger rundt manuelt, men advarsel får de. Altså at nå kommer det båt inn i den sektoren. Men du kunne selvfølgelig fått det til også. Og ideelt sett, så måtte du ha at andre båten også vært datastyrt. For da kunne de to datamaskinene bli enige. Hvis du øker hastigheten med 0,5 knopp, så skal jeg senke min med 0,3, og da er beregnet at da passerer du foran meg med 4 meters klaring, som burde være godt nok, sant? Altså, du kunne tenke det, sant? Det er jo det de vil gjøre i lufttrafikken, da. Hvis flygene ikke får lov å fly lenger, så kan du datastyre fly, kan du kjøre de tettere sammen. Utnytt luftrommet bedre. Sannsynligvis tryggere. Ja, men da skal vi se noe 10 over. Skal vi ta bare 5 minutter kvart over? Kort pause, og så slutter vi i stedet for 10 på 10.